Ja, tusen takk, Einar. Det var du som ga meg den titeln. Det var ikke jeg som fant på den lange titeln, men den god, den. Det ikke sikkert at den helt dekkende for alt jeg kommer til å si, men aller først, før jeg begynner, så vil jeg takke Einar for hans veldig store og langvarige innsats for å gjøre noe som I store deler av samfunnet ekstremt upopulært, nemlig å representere en motstemme mot en tung, industriell og politisk og økonomisk maskin, hvor det veldig tunge interesser involvert. Jeg bruker begrepet om at vi har malt oss inn I et hjørne I stedet, altså Einar beskrev det på en litt annen måte. Jeg en av dem som overbevist om at det noe som grunnleggende galt med vår sivilisasjon. Det går veldig bra, som vi pleide å si på 70-tallet, men og vi befinner oss på kanten av stupet og ferd med å ta et langt skritt fremover. Så det noe som veldig uhyggelig, og jeg bruker selv metaforen overoppheting for å snakke om klodens tilstand I sin alminnelighet. Overoppheting da ikke bare ment som et uttrykk for klimaendringer, for det jo et faktum at det blir varmere og det blir mer vær, ikke sant? Det blir mye merkelig vær og uforutsigbart vær, men overoppheting I betydning akselererte endringer på veldig mange områder, uten noen termostat som kan fortelle at nå det nok, nå det passe, nå må vi kjøle ned, nå må vi roe oss ned og skalere ned og tenke mer helhetlig og langsiktig. Og det den typen tenkning som det stor mangel på, helt åpenbart innenfor dette feltet, men også innenfor veldig mange områder, mange andre områder. Altså helhetstenkning, hvor man ikke bare tar hensyn til et lite utsnitt av virkeligheten og ser hvor kan jeg tjene penger veldig fort, og hvor kan vi få til økonomisk vekst og gjøre folk happy til neste valg, men den langsiktige tenkningen som ligger innbakt egentlig I selve begrepet om bærekraft, som handler om altså sustainability, et system som kan opprettholde seg selv uten å undergrave sine egne livsbetingelser på ubestemt tid. Og det litt av en munnfull, både språkmessig og konseptuelt, å skape en slik tilstand, altså et system som kan opprettholde seg selv uten å undergrave sine egne betingelser på ubestemt tid. Og for å få til noe slikt, så skal man være føre var, og man skal tenke helhetlig og langsiktig, og ikke være selektiv I sitt utvalg av kunnskap. Jeg har lest en god del I begge disse bøkene som Einar har vært primus motor for å få ut. Han oversatte jo selv den svære boken til Furstenberg og har vært en av forfatterne av den andre. Men jeg ingen ekspert på 5G. Ok? Så jeg kan ikke snakke om 5G. Men jeg skal snakke om noe annet, nemlig kunnskap og makt. Og hva det kommer av, at det visse typer kunnskap eller visse typer informasjon og visse typer perspektiver på virkeligheten som får forrang fremfor andre. Og for å illustrere dette på en generell måte, og for å vise at her står vi overfor et mønster når det gjelder bruken av kunnskap, så skal jeg ikke snakke om havbruk og sprøytemidler, for det skal andre gjøre. Skal jeg ikke snakke om manipulasjon av klimaforskning, slik at folk tror på en bestemt type grønn vekst som ikke det minste grønn, fordi den blant annet basert på den type datateknologi som Einar snakket om, som bruker like mye energi som verden samler flytrafikk. Men jeg skal snakke om et lite eksempel fra min egen forskning I Australia. Og Einar, gir du meg et tegn, jeg har 2 minutter igjen, for nå glemte jeg å sette på alarmen. Jeg har en sånn klokke med alarm på, som jeg glemte å sette på I farten. Et lite eksempel fra min egen forskning I Australia, som handler om kunnskap og makt. For der var det slik da jeg kom til den industribyen I Queensland, hvor jeg gjorde feltarbeid, utgav en bok I fjor som heter Boomtown, Runaway Globalization on the Queensland Coast. Jeg var på feltarbeid I en by som marinert I kull og gass og industri, og som har et selvbilde, kollektivt selvbilde, som et industriby. Og de genererer enormt mye verdi, altså I betydningen pengeverdi, men de genererer også enormt mye forurensning. For det to av verdens største aluminiumsverk der, og de kulldrevne, ikke sant? Det en av verdens største kullhavner. De har til og med en cyanidfabrikk. Det litt sånn at hvis det noe som skittent og forurenset, så plasserer de bare I glansen, for de merker ikke forskjell, for de har så mye fra før. Der det folk som opplever, altså, og her ser vi en parallell ikke sant, til det Einar snakker om, vi ser folk som opplever helseproblemer, som til dels uforklarlige, og noen sier at nei, nå har jeg nettopp vært 3 uker på besøk I den forferdelig forurensende storbyen Sydney, og plutselig forsvant astmaplagene mine, og de kom tilbake I det jeg gikk av flyplassen her I glansen. Men man ser også mer alvorlige konsekvenser, som at det en overhyppighet av visse sjeldne kreftformer, sjeldne former for barneleukemi,
Og når dette blir rapportert inn til helsemyndighetene I Queensland, så sier de bare at ja, nei, dessverre, vi beklager, men tallene for små til å være statistisk signifikante. Og det som å få en kald fisk I trynet, vet du. Fordi når datteren din I ferd med å dø, eller I hvert fall gjennomgår tøff behandling, og du har kanskje mistet familiemedlem til en sjelden form for kreft, og så forteller de at vi kan ikke bry oss om dette, for tallene ikke statistisk signifikante, da blir folk forbanna, og av og til med god grunn. Det eksempelet jeg skal bruke litt tid på et litt annet, men jeg har lyst til å si noe annet først, for da jeg kom dit og presenterte meg som forsker, og begynte å snakke litt rundt med folk, så spurte noen av de mer oppegående informantene, og jeg hadde mange oppegående informanter, som var blitt skeptiske, fordi de hadde blitt lurt, og de hadde blitt løyet til, om miljøkonsekvenser og helsekonsekvenser av industriell utvikling, som altså da partiell, ikke sant? Den kortsiktig, og den basert på et profittmotiv og ikke på livskvalitet og økologi. Så spurte de meg da, ja, hvem det som betaler for forskningen da? Hvem betaler for forskningen din? Og hvis jeg da hadde svart, nei, det er The Ports Corporation, ikke sant? Det havnemyndighetene, eller jeg hadde svart at, nei, det Rio Tinto det, altså den store gruvegiganten som eier halve byen, så det ikke sikkert at de ville ha møtt meg med et åpent sinn lenger, og det ikke sikkert at de hadde gitt å snakke med meg. Så jeg kunne da heldigvis si at nei, jeg har penger fra Brussel, fra EU, fra Europa. Og da ville de snakke med meg. Og så var det en som da tilfødde at nei, du skjønner det, Tom, at I still trust science, but I no longer trust scientists. Ikke sant? Og det er godt sagt, fordi hun trodde på fornuften, hun trodde fremdeles på kunnskap, og hun trodde fremdeles at det var mulig å komme gjennom lydmuren med alternativ kunnskap som viste at det ble kuttet hjørner, og at helse og miljø ble satt I fare på grunn av kortsiktige profittmotiver. Hun trodde fremdeles på det, men hun trodde ikke på de forskerne som hadde sugerør i delstatskassa, eller som hadde lønn fra industrien. For dem var det en del av, og hun visste at de drev, ikke med direkte løgn kanskje, men de drev med systematisk desinformasjon ved å holde kunnskap tilbake. Og så var jeg på et seminar, en av de første dagene på feltarbeid, ble jeg tatt med på en høring I forbindelse med industriutvikling langs kysten av Queensland. Noen av dere har lest at det planer om å åpne en av verdens største kullgruver I Queensland, Adani-konsernet som indisk. De så langt borte at man kan ikke komme I kontakt med dem, man kan sende dem en mail, men det ikke som I gamle dager hvor du kunne møte opp på kontoret til direktøren og slå neven I bordet og si at nå må dere skjerpe dere. Og så sa direktøren kanskje at ja, jeg ringer deg igjen I neste uke, for han hadde barn som gikk på samme skole som dine barn. Kan ikke gjøre det med Adani, du kan sende en mail til hovedkontoret I Delhi, som de selvfølgelig ikke svarer på, eller som de sender et generisk svar på. Men de I ferd med å bygge en av verdens største kullgruver, og da må de også utvide kullhavnene, og de må bygge noen nye jernbaner, og det vil føre til ganske store endringer, for å si det nøytralt, på et ekstremt sårbart økosystem. Og Great Barrier Reef, ikke sant, et av verdens store naturunderverker, ligger rett ute I fjorden, som vi sier her I Norge. Så jeg var på en høring om denne utviklingen, og der var det organisasjoner som var representert. Det var fiskerorganisasjoner, det var landbruksorganisasjoner, det var frivillige, og det var miljøaktivister. Og jeg var da sammen med en miljøaktivist, og han hadde da forberedt seg I flere uker, presenterte grafer, statistikk, målinger og så videre, basert på publisert forskning, som viste at de ikke burde gå I gang med dette dersom de ønsket å bevare Great Barrier Reef og holde økosystemet sånn noenlunde under kontroll. Og etter møtet så sa selvfølgelig da myndighetene, tusen takk for innspillene, vi tar det med oss videre. Og da, han hadde vært med på dette noen ganger før, så da sa han til slutt at hvorfor I helvete spør dere og ber dere oss om å komme I det hele tatt, dere hører ikke hva vi sier. Og jo da, vi hører på hva dere sier. Og så visste vi alle sammen at de ville bare gå videre og gjøre det de hadde planlagt hele tiden, men at de ga et inntrykk av at det var demokrati fordi det var full ytringsfrihet. Så det jo et stort problem med debatten om demokrati I dette landet her blant annet, at vi tror at det det samme som ytringsfrihet. Det ikke det. Du kan ha full ytringsfrihet uten at det du sier får noen som helst konsekvenser. Og det det som litt skummelt. Og der kommer vi da inn I dette feltet som heter kunnskap og makt, og da skal jeg fortelle en bitteliten historie, for jeg rekker ikke så veldig mye mer, fra Gladstone, altså denne industribyen som ligger midt I Queensland, midt mellom, for de av dere som kjent I Australia, midt mellom Brisbane og Townsville på kysten.
kunne vært et pent sted. Det ikke et pent sted, men det et sted som genererer veldig stort overskudd, og som bidrar til å gjøre noen ekstremt rike mennesker enda rikere. Og som gir gode arbeidsplasser til skoletrøtt ungdom som kan gå rett inn på aluminiumsverket og få jobb som lærling og tjene like mye som en lektor. Så det mange grunner til at folk gjerne vil tro på det. Forskerne som betalt av industrien sier de har trygge jobber, de får betalt boliglån, de kan sende barna sine på universitetet. Men det har sin pris. Okay. Og det som da, noe av det som skjedde mens jeg var der på feltarbeid for noen få år siden, det var at de mudret opp store deler av havnebassenget, altså de, for å gjøre det dypere, for å gjøre det mulig for større båter å komme inn, fordi de var i ferd med å bygge noen store sånne naturgassterminaler på en øy rett på den andre siden av fjorden. Og da måtte de ha mulighet for disse store kinesiske og japanske skipene å komme inn og fylle opp med naturgass. Og da bygget de disse terminalene. Og når man mudrer opp en sånn havnebasseng, så virvler det opp en masse giftstoffer som har ligget der i mange år. Husk på at det har ikke bare aluminium og sementfabrikk og kullhavner, men de har også cyanidfabrikk og en del kjemisk industri. Og det utslipp, og det skjer uheld, og noe av utslippene lovlig og noe ulovlig, men alle visste at det lå masse gift der. Så begynte det å skje saker og ting. En dame jeg kjente, eller ble kjent med, hun beskrev seg selv som en vanlig australsk housewife, og hun hadde ikke brydd seg noe om miljøet hele sitt liv, og ikke vært spesielt opptatt av sånne ting. Men så var det en dag hun var ute og gikk tur med hundene sine, som hun gjorde hver dag, og oppdaget 5 store døde fisk på stranden. Ok, har aldri sett maken før. Og da skjønte hun at daggern, her det noe som har skjedd. Det noe gærent. Dette så vi ikke tidligere. Og så begynte en annen jeg kjente, som bodde også like ved sjøen, og hun tok båten ganske ofte for å komme inn til byen, så begynte hun å se at det var veldig mange syke skildpadder som svømte omkring og så ut som om de var døende. Og det var en dag så hun en død delfin som lå og fløt. Og det var slik at folk som da drev med krabbefiske, altså akkurat som her så driver de med krabbeteiner, ikke sant? Krabbene, de ser akkurat ut som våre krabber, og folk spiser dem omtrent på samme måte, med majones og sitron og loff. Og hvitvin. Ja, i Australien er det ofte øl, men det litt mer hvitvin etter hvert. Om ikke akkurat i Gladsen, det en veldig sånn industriell by, da, så det mye øldrikking til krabbene. Og så oppdaget de at mange av krabbene hadde nå fått sånn skjellsykdom. Altså skallet var den spist opp, ikke sant, av sykdom. Og det hadde vært kjent før, men ikke så mye. Man kjente til at krabber fikk skallsykdom. Det var vanlig, men det var mer sånn 6-8%, og nå var vi oppe i 40-50% av krabbene. Og vi så flere andre symptomer, så noe begynte å virke gærent. Og her fikk vi da i første omgang, og her det noe som også ligner litt på det som tema for 5G-boken, og jeg tror mye av seminaret her, noe som ligner, nemlig at den erfaringsbaserte kunnskapen kommer i konflikt med den vitenskapelige kunnskapen, altså den som presenteres av myndighetene. Den erfaringsbaserte kunnskapen. Min erfaring forteller meg at noe gærent, og så sier dere at det ikke det. Og hva kommer det av? En som jeg ble kjent med, han var da en som hadde overlevd leukemi. Han var heldig og fikk ryggmarks, altså han fikk celler fra sin søster som hadde kompatible gener. Men han måtte jo spise 28 piller om dagen og jogget og hadde flyttet til et sted hvor det var ren luft. Men han hadde overlevd. Og han fortalte meg at han ble engasjert i dette her da han selv ble syk, og undersøkte hvordan de for eksempel hadde målt luftkvaliteten, fordi aluminiumsverket ligger da rett sør for byen, og ja, nei, altså i Australia ved Stillehavet så kommer vinden stort sett fra sørøst, så den kom, blåste inn, ikke sant? Av og til var det partikler i luften, de syntes ikke så godt, men de kunne måles med målapparater. Og så viste han da at de hadde noen målapparater, men de var sjelden skrudd på. Og de få gangene de var skrudd på, så kom vinden stort sett fra en annen retning. Den type ting. De som var opptatt av havnebassenget, oppdaget noe lignende. Altså myndighetene, som da var ansvarlige for mudringen, som hadde lagt veldig mye i det. Her snakket vi om prosjektet som too big to fail. Så man betaler nesten hva det skal være for å få forskning som støtter det syn at det man gjør er trygt og forsvarlig. Så de betalte da et firma, et privat forskningsinstitutt, veldig gode penger for å måle vannkvaliteten, for å finne ut om det var noe grunn til bekymring, siden det var så mye klager. Altså alle fiskerne i Gladsen måtte jo slutte, ingen ville kjøpe fisken derfra lenger, de måtte enten flytte eller få seg noe annet å gjøre.
Så dramatiske ting. Det var snakk om noen hundre fiskere, ikke sant? Heltidsfiskere. De måtte slutte, for ingen ville lenger spise fisken fra Gladsen. Og de leide da inn dette selskapet som målte vannkvaliteten og fant at det var innenfor akseptable grenser. Men altså hva disse akseptable grensene det kan man også diskutere, men de hevde i alle fall at det var innenfor de akseptable grensene. Men så leide fiskernes organisasjon, for de var ikke tilfreds med bare å ha erfaringsbasert kunnskap, akkurat som i denne boken der, så ser vi også masse forskningsbasert kunnskap, og ikke bare erfaringsbasert kunnskap. De leide inn da forskere som var uavhengige, fra andre deler av Australia, til å komme og måle vannkvaliteten. Og surprise, surprise, de kom med helt andre resultater. Og da oppdaget man at det private instituttet som hadde målt vannkvaliteten og kommet frem til at det var greit, de hadde sett etter noen ting, men ikke andre ting. De hadde for eksempel sett etter bly og ikke etter kvikksølv. Og funnet at det var ikke så innmari mye bly, ikke sant? De hadde stort sett gjort målingene på bestemte tider på dagen når det var høyvann. Og da kommer det skyldende inn masse rent vann fra Stillehavet. Og de hadde ikke vurdert effekten på sjøgress og fisk. Yes. Så her sto saken. To typer forskningsbasert kunnskap sto mot hverandre. Og hvordan skulle man velge hvilken av dem som hadde rett? Det korte svaret follow the money. Altså det var det en av mine mer intellektuelle informanter, altså var en lege som var basert i Brisbane, som hadde vært engasjert i sykdommer som skyldtes miljøskader knyttet til industri. Han hadde jobbet i Vest-Australia før, og nå var han i Queensland. Det var hans korte svar. You just follow the money. Og da får du svar på hvorfor hvilken en type kunnskap kommer frem og ikke en annen. Men jeg har lyst til å si en ting til slutt, og slik kunne dette ha endt. Men så gjorde de ikke det. Fordi det som skjedde, nå kan jeg ikke dra hele historien nå, men dere kan kjøpe boken din, Boomtown, der står hele historien og noen andre saftige historier av samme slag, som handler om kampen om virkeligheten, og som handler om ulike typer kunnskap som står mot hverandre, og hvem som får rett. Men det som er det korte svaret er at det kom noen, hva sier på norsk, whistleblowers, altså varslere. Yes, varslere. Folk som hadde jobbet med mudringen, som sto fram og presenterte et paper på australske ingeniørers årsmøte, hvor de viste at her var det kuttet hjørner, det var spart penger, man ville spare tid, fordi man fikk straffeskatt, ikke sant, hvis man gikk over deadline, så man gjorde ting veldig mye raskere enn man skulle, og alt dette slammet som ble mudret opp, det ble ikke forsvarlig lagret, sånn som man hadde lovet at man skulle gjøre. Dette var noe som folk flest hadde en mistanke om, var tilfellet hele tiden, men de var lojale borgere og jobbet i industrien, og ville gjerne stole på myndighetene, men så fikk de altså høre at, nei, Det var feil helt fra starten, og vi visste egentlig at det var feil, men vi tenkte kortsiktig, og vi ville spare penger. Så det vi trenger i dette tilfellet for å overvise folk om farene ved 5G, det er sannsynligvis en sånn en skandal av noe slag, hvor det viser seg at ting er blitt holdt skjult for folk. Og det folk nå sier der nede, det er at vi stoler ikke lenger på myndighetene, sant? Fordi de lyver til oss. Og det er nå bevist. Og det har de gjort. Enten lyver de til oss, og de som ikke lyver, de vet ikke. De har ikke de kunnskapene de burde hatt for å styre. Så det er en ekstremt desillusjonert stemning nå blant en del mennesker der, fordi de vet at de er blitt løyet til. Ok, men da har ikke jeg mer tid, men da ønsker jeg lykke til videre, og nok en gang takk for invitasjonen, Einar, og takk for oppmerksomheten.